Høypatogen fugleinfluensa er en svært alvorlig og smittsom sykdom som rammer fugler og fjørfe. Den første påvisningen av denne sykdommen i et kommersielt fjørfehold i Norge fikk vi 11. november i år fra en verphønsbesetning med 7500 høner på Klepp i Rogaland. De første sykdommene var økt dødelighet fra besetningen, så ble det sendt inn høna til Veterinærinstituttet i Sandnes. Obduksjonen så ble det funnet forstørret mildt og stuvning, væskeansamling i lungene. Det ble tatt ut nye prøver som ble sendt til Veterinærinstituttet på Ås. Og ved hjelp av PCR-metode ble det påvist høypatogen fugleinfluensa H5N1. Folkehelseinstituttet har sekvensert viruset og konkluderer med at sannsynligheten for smitte over til mennesker er svært lav. Veterinærinstituttet jobber videre med oppdatert faglig råd til Mattilsynet i den videre håndteringen av utbruddet.